Mormor og de åtte ungene. Hvorfor appellerer denne historien med åtte små, to store og en lastebil? Til mine unger som har en familie med tre små, to store og en elbil. De kjenner ingen familier med åtte unger, og det gjør i grunnen ikke jeg heller. Det var Maren 12, Martin 10, Martin 9, Mats 8, Mona 6, Milli 5, Mina 4, Morten Minstemann 2, men han hadde så langt navn fra før at det var sjelden de tok med det totallet. Da mine unger begynte å høre mormor og de åtte ungene på lydbok, så gjentok de stadig denne navneregla. De fortalte med stjerner i øynene hva disse ungene hette og hvor gamle de var. Jeg husker fra da jeg var unge at vi eldste i søskenflokken på fem tidlig lærte å koke poteter og lage fiskebollesaus. At vi bretta klær selv og vaska hver vår del av huset hver lørdag. Vi bytta bleier på de yngste ungene, trilla tur med barnevogn og passa på dem. Jeg kan til og med huske hvordan jeg satt i lag med den yngste søstra mi og las for henne på sengekanten. Jo eldre hun ble, jo mer gikk oppgaven min over til å bli lesetrening for henne. Og jeg husker hvordan vi stamma oss gjennom side etter side der vi las annethvert ord. I familien med de åtte ungene så er det en forutsetning at de eldste hjelper til. Og det gjelder særlig barnepass. Da familien reiser på sommerferie til en plass nær et vatten, så vil Morten minstemann helst bade hele tida. Og familien må bytte på og passe på at han ikke springer ut i vattnet. Det er nøye beskrevet hvordan de deler dagen inn i ulike vakter, der to og to barn har ansvaret hver sine timer, og at Maren 12 slipper unna dette ansvaret fordi hun har begynt å ha andre oppgaver. Maren 12 var ikke barnepike i det hele tatt, for hun hjalp mor å lage maten. Far vasket opp både etter frokost og etter middag. På den måten hadde alle litt arbeid, men ikke mer enn at de hadde masser av tid til å gå rundt og kose seg. Når Milli 5 og Mona 4 har ansvaret for Morten minstemann, går det ikke så bra. De går fra han på en plass i skogen, der de tror han blir sittende og eter blåbær, og går litt videre for å plukke mer blåbær selv. Når de kommer tilbake, er han vekke, og de må hente hjelp. Da Morten blir funnet, så ligger han og plasker i en søledal. Nå tror vel du at Mina og Milli aldri fikk være barnepiker mer? Jo da, det var nettopp det de fikk. For nå var mor og far helt trygge på at de aldri ville gå fra Morten minstemann mer når de skulle passe på ham. Og det gjorde de ikke heller. Jepp, her var det bare å ta ansvar, både for sine handlinger og for hverandre. Jeg er ikke direkte uenig i mor og fars vurdering her, men jeg ser ikke helt for meg at jeg hadde gitt den samme tilliten til mine egne barn da de var på samme alder. Selv om jeg lagde fiskebollesaus på ovnen hjemme uten voksne til stede da jeg var 9. For en leser i dag, som er vant med mye høyere komfort både på ferie og i heimen, er det ikke bare enkelt å akseptere familiens fattigdomslykke, der de er fornøyde med det de har, og utnytta egne ressurser med stor kreativ fantasi. Dette er vel ikke representativt for hverken dåtidas eller notidas familier på knappe budsjett. Nød lærer naken kvinne å spinne, heter et uttrykk som jeg personlig har ganske lite tro på. I alle fall tror jeg ikke på at det oppstår noe eget sett med superkrefter hos familier som møter masse motstand. Fattigdom fører til sykdom, depresjon og bekymringer. Og det å insistere på at fattigdom gir lykke og mestringsfølelse, er bedre egnet til å skape skyldfølelse hos folk som lider, enn til å inspirere. Uten at jeg dermed påstår at det er det Anne-Kat. Vestli gjør. For det er noe rørende og oppmuntrende ved den gjennomgående sjølbergingstonen bøkene om disse åtte ungene fører. Alt dette morsomme de finner på, både i byen, i skogen og hjemme. Det er morsomt å lese det. Det er ikke rart at det fascinerer moderne barn, som lever beskyttet og trygt, med velstand og velferd som puter under hoved, armer og bein. Det kan godt hende mine unger hadde syntes det var spennende å overnatte i et fjøs. Men jeg ser ikke vekk fra at vi stilltegnende hadde måttet ha lagt en plan B, med tanke på retrett, dersom det ble kaldt om natta.
For det første tror jeg ikke det hadde vært mulig å dra noen genser over hodet på deg hvis det ble kaldt. I alle fall ikke uten at jeg hadde våknet. For det andre så er jeg ganske sikker på at jeg hadde våknet av seg selv hvis jeg begynte å fryse. En kan også spørre, og det er det mange som gjør. Om vi som er foreldre i dag følger opp ungene våre så tett at de ikke lærer seg å bli selvstendige. Kunne mine barn passe på et barn på to da de var 4- og 5-åringer? Det skriker av motstand i meg. Nei, absolutt ikke. Og ikke for 9-åringen min lov å lage fiskebollesaus. Han får ikke bruke ovnen uten at jeg er hjemme, og knapt nok da. At Vestli fremdeles appellerer, er mine barn et talende eksempel på. I tillegg til alt det eksotiske ved fortid, det eksotiske ved stor familie, og det eksotiske ved selvberging, er jeg helt sikker på at mine barn også finner en stor trygghet i disse historiene. Den gjentatte ordenen, de enkle konfliktene, de positive og livsbejaende løsningene. Dessuten så finnes mormor og de 8 ungene altså som lydbok, lett tilgjengelig, et tastetrykk unna på internett. Og det finnes ingen forfatter eller barnetv-vert i notida som kan matche den koselige roa og den varme omfavninga i Anne-Kat. Vestlis stemme.